Ikke før hadde Thomas Alva Edison funnet opp den elektriske lyspæren, før strømmen kom krypende inn i de tusen hjem her i hovedstaden. Og her er Nemco bygget, en elsikkerhetens høyborg gjennom årtier i Nemco. Så, la oss ta en titt på hvordan hverdagen så ut i det gamle bygget, den gangen det var nytt. Mange oppgaver var mer manuelle den gangen. Her er en bryter som skal testes 10.000 ganger. 101, 102, 103, her skal man bare støpe hånden, ja. I dag har vi maskiner til det meste, som denne shakeren som står og rister produkter, men sannelig ble det ikke ristet i gamle dager også. Her er det en varmeovn som blir ristet i alle tre akser. Og sannelig ser det ikke ut til at jeg har funnet en feil også. Sirkulasjonskonvolutter var da tidens e-post. Også her var det viktig å sette inn det riktige navnet i tufeltet. Og her er det et vedlegg som legges inn. Og så overlates resten til distribusjonssystemet som finner riktig mailboks. Heisan, her har vi vist fått et virus i mailsystemet. Og i lunsjpausen samles alle til en hyggelig måltid i kantinen. Men hva skjer her da? Oi, her er det vist en som har satt seg ved feil bord. Ei, ei, slik kan ikke ha noe av. Å teste ut å bryte tar sin tid, og iblant kaller naturen. Og rengjøringspersonalet benytter deg gjerne anledning til å rydde unna alt som ikke er skrudd fast. Oi, oi, tar vi ikke med litt veldig mye nå da? Og her kommer ingeniøren tilbake til arbeidsplassen. Men, hva har skjedd her da? Oi, huff og huff, her er det bare til å begynne på nytt. 1, 2, 3, 4.